Velkommen til en ny uke. Her er det nå rydding på gang. Emil har fått ansvar for å... Denne stablingen her blir bra nå, tror jeg. Ja, nå er vi på gang. Fått lånt deg klær nå, så nå var du ekstra kjekk med mine slappeste klær her. Så nå skal alle mine her flyttes bakom. Så skal det her nå bli utekjøkken. Så det er agendaen. Så da tror jeg egentlig vi bare skal fortsette, og så må vi få fjernet all veien før vi fortsetter til å gjøre. Ja. Så det er litt igjen. Flaks for oss at vi har høytrykkspiller! Jeg sier flaks for oss at vi har høytrykkspiller nå. Det er bra, vi skal tørke litt den underste veien nå. Det er bra, vi skal få tørka litt nå, i en god stund. Ja, det er bra det. Da har vi åpnet grillen som vi har kjøpt. Her er alle delene. Vi trodde vel det var mindre og vondtere. Så det kan jo at det blir en sen kveld nå, men målet er nå at vi skal få plass her nå. Så, du er motivert. Jeg er motivert, ja, det er bra. Det viktigste er nå. Nå begynner jeg å ta form, ja. Nå er det faktisk begynner å se som en griller. Så... 24 av 34. Da har vi gått i gang. Da nærmer vi oss. Mye smådeler igjen da. Mye pirk. Da er det straks klart. Da ser dere, her er det. Å jo da! Ikke tenkt på det. Du har funnet frem julelysene, Emil. Det har vært helt sykt. Så her er grillen. Her er kjøleskapet. Her har vi snekkere i dag, det er jo det jeg er mest imponert til å være, egentlig. Her har vi snekkere, som vi skal males i morgen. Så skal det kjøpes to skapdører. Jeg vet ikke helt hva vi skal ha inn i skapet. Vi må tenke på faktisk, vi må tenke på at vi, de her, grunnen til at de her er lavere, er for at det skal være knottet under. Ja, sånn fysisk. Så da vil den jo være på høyde med her. Det er bra hvis vi hadde tenkt på det. Med andre ord så, det vi egentlig kunne ha tenkt på, det er jo å prøve å satte dem opp og fått plate hele veien her. Ja, vi har nok å plate igjen, altså. Så det er faktisk noe vi kanskje skal tenke på. Men det gjør ikke vi i dag. Det er utbildene vi snakker om nå. 23.40. 23.40, nå er det på tide å legge seg. 4 timer. 4 timer. Men jeg må jo si at dette her, eneste vi mangler nå, som vi sa, det er en pizzaovn. Det er pizzaovn, ja. Så hvis noen som kjenner noen, som kjenner noen, som kjenner noen, så er vi jo tenkt på en pizzaovn. Så pizzaovn er det neste vi trenger nå. Ellers er vi veldig, veldig good. Skal ha noe veranda oppe her, flakken. Her har vi tenkt å gjøre noe greier da. Men det er klart, det å få ordentlig spisebord sånn her nå, og kjøkken her, det blir jo perfekt. Da blir vi å snakke. Så ellers er det en ganske fin dag. Så bilen til Emil nå, den er fylt til randen med papp. Og så skal vi si takk for i dag, takk for hjelpa. Kveld. Som i går så hadde vi jo, startet vi uka med montering av utekjøkken. I dag så har vi avsluttet dagen med å teste en ny bil. Som har vært heldig å teste, så heter det en Toyota Supra. Som også kommer til å bli thumbnailen og tittelen i ukas vlogg. Så jeg har da testet den, vi har filmet solnedgang, prøvd å få til litt lyd, diverse. Så jeg tror egentlig at vi har hatt to gode timer nå i bilen og bare koset oss, så nå begynner jeg å bli trygg, og sola har gått ned, så nå skal jeg komme hjem og legge meg, så skal jeg opp ganske tidlig i morgen og trene rolig, og så skal vi på Mølla i morgen formiddag, ettermiddag heter det, klokka 3 skal vi på Mølla og kjøre en standardøkt, så jeg tenkte dere skulle få være med dit.
Så... Det er ikke tvil om at en god bil, eller at en bil drar, da? Bila drar, det gjør den, så... Her er det bare å komme seg fortest mulig opp i fartsgrensa, og så er det å bli der. Så jeg synes, nei, den er det faktisk helt enorm, så det er en stor forskjell på den her og Raven som jeg nå har. Og nå er vi jo inne i skogen, så nå er det sikkert stappmørt her. Men det er en, faktisk en helt, det er en av de sykeste bilene jeg har kjørt, tror jeg. Sånn. Den er helt vild, så han er sint. Eller hu, jeg vil faktisk kalt det huet. Så... Fine kanter på meg, eller linje. Ja, faktisk en helt rå bil. Så vi har storkoset oss, så egentlig så er det ikke så mye mer å si. Jeg håper at dere liker de klippene som vi har ordnet, for dem er vi i hvert fall veldig fornøyd med. Og så tror jeg egentlig vi bare skal si god natt, og så ses vi i morgen med litt rulleskimmelle og diverse. Så... Da tror jeg egentlig vi bare snakkes i morgen, så... Ja, vi tenker jeg å snakke med. God natt, Fuggas. Vi snakkes. God natt. Hei sånn, folkens. Da er vi på tide å avslutte uka her. Vloggen skal ut i dag. Akkurat i dag starter vi en ny uke. Så jeg startet akkurat samlingen min nå. Så jeg har lugget litt på gulvet faktisk, på teppet og sovet. Så jeg våkna nå. Kom på at, oi, vi må ha en avslutning til vloggen. Så jeg håper at alle sammen har hatt en fin uke. Det er hvertfall vi har hatt. Det har vært helt sinnssykt vær. Så neste uke så... Jeg planer at jeg skal, vi har samme hjemmesamling her i Trondheim, så planen er å være på samling, filme en del av den, litt forskjellig, så bare heng med. Og så er det, ja, bare å smøre seg med tålmodighet og smøre seg med solkrem, det er kanskje det viktigste nå i disse dager. Så jeg er lei av å sove dårlig om natta nå når det er så varmt, så... Jeg vil nesten flytte hjem til mamma og pappa, siden de har kjeller og rom i kjelleren hvor jeg kan sove, så jeg må se på det. Men nå er jeg så trygg. Det er viktig å slappe av mellom treningsøktene, så jeg skal legge meg og sove igjen. Og så ses vi neste uke, så takk for nå, folkens, og ha en fin uke som kommer. Ha det!